Vi elsker å gå på ski, og spesielt Hans. Ja, ja, ja. Liker å gå mange mil på ski. Hver dag, hele tiden. Bånn gass. Og jeg liker også veldig godt å gå på ski, og spesielt i konkurranse mot Hans, for det er så enkelt å vinne. Så nå har vi satt på grillen. Nå står den på 120 grader. Og det er veldig viktig å kontrollere temperaturen riktig. Nå skal vi lage pulled pork. Og mens vi lager pulled pork, skal vi faktisk ta oss en skitur. For det beste med sånn her type mat, det er at det gjør seg selv. Så her har vi en svinenakke. Masse fett på. Det trenger du for å få skikkelig god smak på det ferdige resultatet. Så lager du en god krydderblanding. Så vi starter bare med å krydre den her godt. Her er det masse chili, og det er kummin, og paprika, og salt og pepper. Sånn. Sånn. Masse krydder, det er viktig. Og så er det rett og slett en viktig da, ting. Det er å legge den på indirekte varme. Enten på rista, eller på et sted i grillen hvor du har slått av blusset. Fordi hvis den står på direkte varme, så kommer krydderblandingen til å bli brent. Og det kommer til å smake helt jævlig. Så da er det bare å lukke. Sette grillen på mellom 100 og 120 grader. Når man da er sikker på at grillen har fått den temperaturen, det styrer du da med eventuelt å måtte ta av et bluss eller to. Det er viktig at ikke det er for høy temperatur, for da blir det for fort stekt, og da blir det overstekt. Og da er det veldig dumt å gå på skitur. Men nå lar vi den stå 4 timer på 120 grader, så Hans, er du klar for en skitur? Jeg er veldig klar, jeg. Første måte å kikke ut. Hvorfor er det sand i rødben her? Jeg står bare, jeg har i alle dager skal jeg med deg. Så da ses vi om 4 timer. Tut og kjør! Ha det, ha det! Da har vi vært på skitur, nydusja, freshe og har hatt oss en deilig, deilig tur til å kikke ut. Jeg vant. Så nå kan jeg se kjøttet. Nå har det krympa. Det har kun lugget her på lav temperatur. Og da gjør det at kjøttet blir veldig mørt, saftig og ikke minst mulig å få revet i sund, sånn at vi har pulled pork. Ok, Hans, er du klar? Jeg er veldig klar, ja. Vær så god. Da kan jeg se de her flaka som kommer av. Det er helt perfekt. Man kan bruke det til hamburgere, lage pulled pork burgers. Man kan ha det i taco. Kjempegodt på pizzaen også. Og hvis du skal lage tilbehør, så har du kjempegod tid til å forberede tilbehør som guacamole og salser og deilige dressinger og sauser. Så det her lager seg selv. Skikkelig god smak i kjøttet. Saftig, mørt. Da har vi på bare litt barbecue-saus. Her kan man jo bare ta på litt sriracha, chili-saus. Eller rett og slett bare en hoisin eller en asiatisk variant, hvis man ønsker det. Ellers kan du bare ha det naturell, bare med den barbecue-rubben, altså krydderblandingen da. Pass på at temperaturen er riktig, så er det ikke mulig å gjøre feil. Og bare for å si det da, hvis du ikke får tak i svinenakke, så er det kjempebra å bruke vanlig norsk tynnribbe også. God idé. Bra tips, Hans. Ja. Du er god. Ja, det er. Sammen er vi dynamitt. Rett og slett.